vi venter spent og gleder oss til at vi skal servere. Det beste ølet har vi her, da kommer det til dere. Virket rett og slett litt daukjørt. Så der måtte jeg til med startkabler og koble direkte i dysa. Ja. Der kom han seg fort. Slapp av, jenter, dette ordner jeg. Jeg er en jævel på å skrupe. Jeg er en jævel på flesk og brennevin. Jeg hiver platt om din kvota. For det ingen mann som løfter på stakken min. Løfter på stakken min. Altså, vi er her i dag for å reklamere litt for julemarkedet vi skal ha nå, ja, før jul. Ja, da skal vi selge unna alt vi har samlet opp i løpet av året. Hysj! Nei, harsj! Klapp igjen, du, ja! Ja, og så skal vi selge unna det som ligger under pressningene i hagen. Altså, sykler og elektronikk og... Det er selvfølgelig åpent hus, og ja, alle er hjertelig velkommen. Nei, ikke alle, da! Få presentere våre serveringsdame. Åh, er det ikke søt, da? Og litt sure. Dette er Ding Dong. Hyggelig. Og dette er Teika Vei. Hun kan ta meg hjem. Og til slutt så har vi... Hvem er du igjen? Rønnaug Bråten. Soya Tudebøn, vi roper ut, er godt i verden lett. Vi bruker det i alt, i både varmt og kaldt, og maten smaker. Kanskje ikke ha opp denne snømannen her heller da, kanskje? Nei, for den snømannen der, det var noe som han, eksen din, drog med seg inn her, så den skal vi ikke ha opp. Du, han Reidar, han er jeg ferdig med. Ja, nå er det vår tur til å skinne, vi vil ikke feire jul i blinde. Det er denne esken der vi kunne finne, for vi har lagt med kjærlighet på SFO. Men vannet gikk så alt for fort, og Josef tenkte, hva har jeg gjort? For jeg har jo egentlig ikke vært på. Og det var ikke noe ledig rom på ledighotell.com. Han fødtes i en stall, og sen var det da. Halleluja! Vi kommer sterkt tilbake. Tilbake! Masse moro skal du få.